Frelsestund nummer 5. Gjerningar apostlana. The Acts of the Apostles. Kapitel 4, vers 12. Ja. Fra 11. Hesen han støyneren som var gjørd til åndsjes av tikkun, smion, som våren høvus hoddenstøyneren. Til Jesus, han høvus hoddenstøyneren. Oi heldur det frelsa og i nøkrun øren. Til at det åndsje anna navn under himne, givet mittel manna, hver vi vid må vera frelster. Det åndsje anna navn under himne, givet mittel manna, hver vi vid må, whereby we must be saved. Du must vera frelstur, og til åndsje anna navn under himne, givet mittel manna, som du kan vera frelstur vi, hver vi du måst vera frelstur. Hver vi du måst vera frelstur. Ja. Åndsje anna navn utan navnet Jesus Kristus. Ikke Mohammed, ikke Baha'u'llah, Hare Krishna, eller Buddha, eller whatever. Paven, eller nekar annar. Jeg vet ikke hva alt dette svans i øyder, men til Jesus og han aløyna, Jesus Kristus. Ja. Halleluja. Hoppa nu fram til Filippebrevet. Filippebrevet 2. Halleluja. Fra vers 5. Filippebrevet 2 fra vers 5. På la meg lese for der. 5 til 11. Lät i hända ho vera uittekon som øysten være Kristi Jesus, kvør, verandi og i forme Guds, helt ha ikkje råan at vera jaunur vi god. Han helt ikkje råan, han var i forme Guds, og han helt ikkje råan at vera jaunur vi god, kvui han var jaunur vi god. Ta var han. Men gjør disse sjálvan av ongon omdøme, og taugo på seg formen av en tænare. Han taugo på seg, han lette henta. Og vær gjørdur ui lugløyga manna. Vær gjørdur ui lugløyga manna. Was made in the likeness of men. Til Johannes 8:14. Og året vær gjørst kjøtt og dvaldes dokkara mittlun. Vers 8. Og verande funnen og snie som mevor, ei mukti han seg sjálvan, og gjørdes loyin et deia, enn ta deia krossins. Hvers vegna god østen hever hotlegan i opphev i han, og gjev i hånden et navn som oman fyrir hvert navn, at fyrir Jesu navne hvert knæ skal bodja seg, av tingun i himne, og tingun av gjør, og tingun under gjørene, og at hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus Herre til durdar Guds færsins. Halleluja. To the glory of God the Father. Bodje du ikke til knæ fyrir Jesus Kristi her, tegre mødrunnen og gjottar han som din Herre, som vi får komme til det som stender i Romabraven 20, at du skal trygge hjertet til en godvakt opp Jesus fra deion, og gjotta vi monotøynen til Herre Jesus, gjotta vi monotøynen, Herren Jesus, at han Herre, at han tøyn Herre, du skal gjotta han vid tunne munne, så skal du være frelst. Halleluja. Bodje du ikke tunne knø her, så kommer du å gjøre det nere i helvete, til du kommer å virkjenne til at han Herre. Som vi løser her, fra vers 9, Filippebrevet 2:9, hvers vegna god østen hever hotlegan i opphev i han, og gjev i hånden et navn som oman fyrir hvert navn. Jesu navn oman fyrir öll navn og i allheimen. Fyrir Jesu navn hvert knæ skal bodja seg. Hvert knæ, østen tutt, du kjemur a bodja tunne knø fyrir Jesus. Tunn godleise klotte. Av tingun i himne, og tingun av gjør, og tingun under gjørene. Ja, tid som nokta god, tid som godløysingar i fargen, det til koma bodja dekra knø fyrir Jesus. Tid man suttjan, tid man bodja dekra knø, er det være hiva ut i eldsjekven. Og hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus Herre til durdar Guds færsins. Du måste være frelstur. Atter til gjerningar apostlana 4:12. Oi heldur det frelsa og i nøkrun øron, til jeg til ikke annan navn under himne,
Give mittel manna. Jesus given. God gav okkon sin son. Vårt du et navn en person, og et navn ikke bare et navn. Det stender en person at han fyrir navnet Jesus Kristus. Han Herre. Han Herren. Han andre personer i tru øynehøyden. Han god kommen i kjøttet. Halleluja. Trygg var han til. Takk imot honom og fylg honom. Liv og ljøsen. Akta han. Gjer som han sier. Takk imot honom som tunne frelsere. Tunne konge. Tunne god. Det sier Thomas, min Herre. Herre min og god min. Ta han slapp han at stinka som finger inn i suju hans her og naglamerkje hans her. Herre min og god min. Ja. Mer ofta väl för en nere knä här i stovene och tillbe Jesus. Kalla han Herre, kalla han god, kalla han kong och prysa hans navn. Ta brödest atmosfären. Till det som fyller rummet och till det som fyller med. Vi håller andan. Till ta i prysa Jesus. Halleluja. Prysa honom det. Tack emot honom. Du måste vara frälst du. Og det ikke annan navn. Det ikke frelse og noen øren. Det ikke frelse i navnet Mohammed. Ikke. Francis, Pave, Lorstende, Klotte, Devel. Devel mannaløgje. Det hva han Antikrist. Ikke frelse i hans navnet. Lengt fra tog. Men i navnet Jesus Kristus frelse. Det ikke annan navn under himmelen givet mellom manna hver vi vid må være frelster. Må. Du måste vara frälstur. Vid må vara frälstur. Du måste vara frälstur. Tack emot Jesus i det. Lät dig inte ligga alene. Lät dig inte boja. Du öjer bara dig in i det. Och du måste vara frälstur. Och du har ingen annan som kan frälsa dig utan Jesus. Amen. Kalla på han. Kalla på han. Kalla på han. Han kommer och frälser dig. Amen.